Matchvinneren! Ja, nei, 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 nei! Jeg prøver! Ja, hei, hei! Ja, Mustafa. Hei! Du skårer seiersmålet. Hva er din kommentar til dette drama? Det er jævlig viktig vi vinner. Det er det viktigste. Og vi har behov for den tre poeng. Det er så bra! Gratulerer med skåringen. Hva tenkte du når du kom inn på i andre gang? Hva var planen da når du kom inn på? Planen var at vi må lukke ikke de andre skårer, og så bruke litt mer offensiv og være litt nøye med pressningen fremover. Og det, jeg synes vi får bedre trykk på andre omgang siste 20 minutter. Det, og det får vi å tre poeng på da. Det er jævlig viktig det. Ja, vi får de tre poeng. Det har vært mye mas om opprykk, men nå begynner vel det mas å bli enda kraftigere. Ja, men for første trening i år har vi haft den tankegangen, og vi må bare fullføre det. Og det er en historisk vi er inne i nå, som fotballspiller skjøt, og vi må fullføre det. Gratulerer med seieren. Takk skal du ha.